tur om Yazbek. Ropes skyt. Kan få skudd fra Bjørsjold. Det vil ikke Salvesen. Salvesen, han prøver avslutningen, men det blir enkel for Grytebust. Legger bak I feltet, Diop, det smart, hender den tilbake mot Melland. Ja, herlig liten touch der av 18-åringen. Bungsgårds innlegg, og Kristensen, Gunnarsson med en meget, meget kvalifisert redning. Gode tendenser igjen her, Aalesund, et veldig smart innlegg av Bungsgård. Folk skrudd den rundt Tripic der. Og så det Kristensen som våken, som kvikk nå. Zlatko Tripic. Går den inn I femmeteren. Fjellmann vinner den duellen. Yazbek plukker opp I returrommet ut til Tripic. En berøring, så innlegget bak I feltet. Og det en bra mulighet. Kommer dødballen også, stadig tettere. Fra Tripic og Djibril Diop. Det en bra mulighet. Ikke jobber litt mye hjemme for Aalesund som de har gjort tidligere. Da trives Viking svært godt. Bra Tripic, Brekalo der I duellen, og der kjemper inn I Grytebust, men han oppe med flagget, assistent over, og det scoring for Viking! David Brekalo, og det var en dødball I igjen. Viking gode der. Viser han akkurat det, Brekalo. Her ser vi at han helt enorm I det han går opp, og så gjør egentlig Grytebust alt han kan for å holde han ute. Får en av på den I første omgang, kommer brått på han her, og så prøver han å rydde han unna. Men da har linjemannen allerede sett at den ballen var inne, og Viking får skåringen. David Brekalo, ser vi den situasjonen igjen her. Onside, så det inn til Sande Svensen, inn I det mellomrommet, hvor han så bra. Bjørsjord. Yazbek på skuddhold, prøver også. Den går over. Ja, bra ball til Atanga. Ser at Bjørsjold har bra fart også, rekker å komme opp I. Ser Atanga som utfordrer. Får han den for litt for langt foran seg, og dundrer inn I det han leter på. Det gult kort for Isak Atanga. Kontra her. Atanga mot Diop. Atanga. Hamler den hos Karlsbakk. Hvem som der og ødelegger det skuddforsøket? Det David Brekalo. Bjørsjol. Takke til Yazbek. Bevegelse fra Nilsen Tangen. Å, det glimrende! Så ta Grytebust den, men spill I forkant. Det vakker fotball presentert av Viking her. Ser vi vikingangrepet her, dette strålende Yazbek som finner Nilsen Tangen. Og så det Svensen som har kommet inn på gjenlegget der. Får ikke nok på den til å overliste Grytebust. Noen kompispassning han får der, Melland. Salvesen mot Fellmann, nede ved dørlinja. Salvesen river seg løs, kommer seg fri. Så måtte de bare få spille seg, sentre seg inn I Aalesunds 16 meter. Tripic. Svensen kan legge tilbake. Nilsen Tangen treffet Vellingen. Så det Bjørsjord som skyter den langt, langt utenfor. Han dropper en angrep etter andre. Ja, og det blir for enkelt for Viking med den kvaliteten de har. Vi ser her et innspill fra Tripic til Svensen som godt gjenlegger til Nilsen Tangen, men likevel. Det koster Viking lite å komme seg inn I 16 meter til Aalesund. Finner en luke der. Ut I returrommet. Sliter fælt på defensiv dødball Aalesund. Her de muligheten til å slå tilbake. Offensivt selv. Inn fra Bungsgård. Og det de neste tilspeder I tverlingeren. Og så spretter den inn. Og Aalesund, de utligner. Corner har vært Aalesund sin bane. Her blir det redningen. I det Segberg gjør ikke bare en gang, men to ganger. Først I tverleggeren, så I nettet. God på den første, heldig på den andre. Og
til Kittolano som slår inn. Diop vinner den duellen, og så får ikke Viking ta den kontringen. Det setter sinnet litt I kop, men det kan være vel så mye frustrasjon om at de ikke leder her. De få gangen vi gjør det, så skaper vi svære sjanser. Jeg synes vi slår litt for tidlig innlegg og blir litt tut og kjørt av perioder. Men hvis vi kan spille de enda lavere og enda mer tålmodig og komme helt inn I boks, så tror jeg vi kan skape oss. Gjenvinning der av Bjørn Martin Kristensen som blåser den over. Men et ordentlig skrimmeskudd fra gjestene her I åpningsminuttet. Yazbek tar med seg ballen. Salvesen helt ledig på 16 meter, vinner opp og klinker den utenfor. Får han seg ligge åpent, viser jo helt klart at han vil ha ballen. Her har vi sett Lars-Jørgen Salvesen skåre før. Dette han I utgangspunktet en av Eliteseriens beste på. Den har ut til Salvesen. Nilsen Tangen. I 16 meteren, og der Yazbek, og det en god blokkering av Hopland. Reagerer kjapt der, ung gutten, kommer seg tett oppi. Blir liggende del av det. Bjørsjord stormer I angrep til Sander Svensen. Forlenger den. Kristensen inn tilbake til Henrik Melland, ruller videre. Her kommer Karlsbakk, han har et bra skudd. Og Gunnarsson får slått den til hjørnespark. Gamle Melland som involvert her spiller den videre. Godt pådrag og en solid redning fra alltid patent I Gunnarsson. Melland efter den ut til Tripic. Og Patinama forlenger, og der Diop. Drar seg innover, avslutter utenfor. Men til slutt han opp med å få ballen, stopper han de opp. Har bare blitt bedre og bedre denne sesongen, men det ikke I disse posisjonene han aller best. Hos Viking så litt mør ut allerede I første gang, Sander Svensen. Det gjerne han og Nick Diago. Salvesen starter umiddelbart, det oppfatter Gunnarsson og slår den langt opp, og det presist også. Salvesen går I bakken, og det straffer Viking! Aalesund-spilleren I harnisk. Prøver å ta det rolig. Se utspillet fra Gunnarsson her. Det perfekt timet. Det perfekt timet utspart. Og så det Karlsbakk som oppe med hånd I ansiktet på Salvesen. Jeg synes den ser grei ut. Den hånden har ingenting der oppe å gjøre. Det helt soleklart at den blir forstyrrende for Salvesen når ballen ligger. Rakt tilløp fra Zlatko Tripic som smeller den I nettet. Fem strake hjemmekamper med Netsus og Viking gjør som de alltid gjør. Skårer mål I andre omgang. Tegn Zlatko Tripic. Det rutine, kvalitet og mentalitet. Det ingen andre. Lars-Jørgen Salvesen inn med en annen fighter her. Kristoffer Løkberg, ikke mange minutter. Han har spilt den siste tiden. Lars-Jørgen Salvesen inn her på benken og får hvile. Så det Niklas Sandberg også som kommer inn her til Bjørnason. Patinamas innlegg inn mot Diagostino. Stiker seg inn foran Kittolano. Inne Isak Atanga. Han nok litt ferdig her og inn med Ødemarksbakken. Han mister de offensiv den spisskompetansen I farta hans. De gjør det. Har levert en god kamp for Aalesund, synes jeg. Har godt variant. Sandberg. Og Løkberg helt alene. Løkberg! Og det bra forsøk også. Første lite serie minutter på en mål for Løkberg. Følgen har en god skuddmulighet. Tripic første stoppe. Løkberg igjen. Åh, det et enda bedre forsøk. Ja, duellen Løkberg-Grytebust. Nilsen
der. Får satt I gang kastet tidlig. Melland. God involvering igjen av Melland. Tripic. Løkberg. Klarer å vinne igjen den. Diagostinos avslutning. Rett på Grytebust. Motskår. Innlegget på bakerste stolpe, og der Diop igjen. Nå det jo snart nødt til å bli kort her. Det ikke en forskjellelse alene, men når det blir så mange av den samme forskjellelsen, så han I lomma, dommer. Ja. Herman Haugen, det veldig godt forsvendt på den Ørebekkeplassen, Viking. Haugen som kom inn I Bjørsjols Munchsgaard. Plukker Melland opp. Får frispark Løkberg som på etterskudd. Munchsgaard og Kittolano som står ved ballen her. Munchsgaard prøver. Blir forholdsvis enkelt for Gunnarsson. Nå på en lignende situasjon. Han satte I gang den konteringen som ble straffespark. Denne gangen så går det litt roligere for seg. Haugen til Bjørnason. Sklir forbi Hopland. Og ruller den ut mot Diagostino, inn tilbake mot Bjørnason. Der går det hukk. Tydelig prioritet. Forsvarer en eventuelt sluttspurt for Aalesund. Og der det muligheten! Og for en involvering der av Delalé, men det ikke over! Og de leter etter skuddmuligheten! Kommer til slutt, men det Han har... Det blir å spille videre. Ja. En instruks fra Varum. Her kommer hjørnesparket fra Munchsgaard, og det så nære for Diop. Segberg prøver å løfte det motsatt, Sandberg. Og den går helt fram til Zlatko Tripic. Han har ikke mye krefter igjen, men han nok her til å komme alene mot Grytebust. Og han setter jo punktet på hva det mest elegante vis man kan gjøre, Zlatko Tripic. Zlatko Tripic, og så får han muligheten. Ja, det ut som han ikke har det eneste løp igjen I seg, men det som sent mye lettere å løpe mot motstanderens mål når du får en hel halvledd for deg selv. Elegant I det han chipper inn der. Hopland som gjør alt han kan for å rekke den blokkeringen, det gjør han ikke. Og her Zlatko Tripic, som på straffen, iskald. Og overtidsligaen, og overtidslaget Viking leverer igjen. Munchsgaard. Melland. Ja, bra Aalesund-spiller. De kan fortsatt tvinge fram en redusering. En avslutning rett på Gunnarsson. Og da spørs om ikke det over på SR Bank Arena. Det det. Viking måtte kjempe for det. De måtte virkelig